Yes. Hva var det vi skulle gjøre i dag? Jo, vi i dag tenkte forresten at dere skulle programmere. Men jeg skal lage opp grunnlaget. Så skal vi i fellesskap ta legge inn bakgrunnen og ta og programmere det her. Ok, ideen er, det er en forsker, og han har en tabell. Og hva har han der? Jo, han har fødselsdato til personer, han har høyde, han har vekt, og så masse annet som ikke vi skal bry oss om. Det er utgangspunktet. Og så skal vi ha et, så han har en tabell som sier kategorier. Den tabellen heter data. Og så har vi kategorier, og der kan han si for eksempel barn. Og det definerer han til å være fra 5 til 10 år. Så har han kanskje ungdom fra 11 til 15. Og så har han nesten yngre voksne fra 16 til 25. Og så tar han eldre fra 70 til 9, et eller annet, sånn at vi får med alle oppover. Så en tabell her med kategorier, og hver kategori har et navn her, og en startår og en sluttår. Og det som er jobben nå er å lage statistikk. For hver gruppe som er definert i den tabellen her. Og det vi er interessert i, det er antall i hver gruppe. Vi vil ha gjennomsnittlig høyde og gjennomsnittlig vekt. Så det er klart at han har masse andre data, men det gidder ikke vi å bry oss ikke om her. Vi skal bare operere med høydevekt. For får vi til det, så kan vi holde på med blodtrykk og hemoglobin og alt det andre som han måtte finne på å registrere på samme måte. Så jeg lager en ny folder her, som vi kaller statistikk. Vi har ikke noe som heter det fra før. Og så legger jeg inn et nytt program der. Create. Ta vekk den. Vi skal ha en tabell som heter data. Og den skal ha fødselsdato på disse personene. Og det er selvfølgelig en date. Og vi skal ha vekt, som er number. Vi kan jo tillate et decimaltegn her, så vi sier double. Og så skal høyde også være det samme greien. Høyde. Og så er det selvfølgelig masse mer data som vi har registrert om disse her pasientene, eller hva det måtte være, men det gir vi blaffen i. Og den kaller vi data. Den. Nei, skal ikke noe primary key her. Så vi lager en ny tabell, og det var disse her gruppene våre. Og da er navn på gruppen, eller gruppenavn kan vi kalle den. Og det er en tekst, og så har vi fra alder. Og det er da en
number, og det holder at det er en integer. Til alder, det er også en number. Yes, da har vi de tabellene der. Ja. Gruppa. Ok. Nei. Data. Vi må legge inn noen data. 12.1.98. Han veier alt for mye. Og så har vi en som er født 16.5.03. Han er 10 år gammel og veier 56 kilo og er 1,34 høy. Jeg bare gjetter på disse verdiene her. Første i første 52. Ville kjedelegge i masse data her, men vi må ha nytt å teste på da. På noen yngre folk også da. 09 09 09. Og den er 5 år gammel. Hvor gamle tunge de da? De er 56 kilo. Ja. Vi får redusere her da. Yes. Ja, men det er jo det som er problemet i dag. Det er jo det han forsker, han skal vise at folk er alt for tunge, vet du. Skal vi se hva vi er. Ja. 6.6.86. Ja, nå har vi noen data her i hvert fall. Så lager vi noen grupper. Barn, og det her blir helt tilfeldig, fra 5-10. Og så har vi tenåringer. Voksne. Ja, vi definerer fra 16-70. Eldre, det er voksne de årene, men vi er 71 til, ja, høytal. Ok, vi har tre grupper nå da. Vi kan lage så mange grupper vi vil, og det, vi mener fra og med til og med. Yes, da skal vi lage et skjema, og det skal ha en knapp, ikke noe mer, som heter statistikk. Properties. Yes. Så her tenkte dere skulle ta over. Det vi skal gjøre nå, vi kan beskrive det her. Tell opp antall, beregn gjennomsnitt av vekt og høyde på personer i hver gruppe. That's det vi skal gjøre. Sette det der, så ikke det forstyrrer vår fine program. Ok, hva skal vi gjøre det her da? Har man noen ideer? Vi må hente data fra tabellen, men vi skal også se på hver gruppe. Trenger vi noe egg her?
Ja, fordi at jeg skal ikke stille svare nei. Nå har ikke jeg tenkt på det her før nå da. Men jeg skulle til å svare nei. Men det er det at hvis vi har, nå har vi, sier vi har et antall grupper, da sier vi har 5 grupper. Så må vi huske data for hver gruppe. Så vi må nok ha et array for å huske data om de. Ellers kan vi selvfølgelig i den andre måten gjøre det på, det er å lese filen 5 ganger for hver gruppe. Sant? Og så skrive ut resultatet. Barn, sånn og sånn, voksne, sånn og sånn, eldre, sånn og sånn. Men da må vi lese filen mange ganger. Men poenget vårt er at vi skal gå gjennom den filen her. Første dato. Og så skal vi finne ut, gjør det veldig enkelt, hvor mange som er i hver gruppe. Men det er klart at hvis vi har 3 grupper her, så må vi få 3 antall. Så vi må lage det her. For å huske de antallene. Men som sagt, alternativet er å lese fil først en gang, og så plukke ut alle barn, og så telle opp antallet og vekten og sånne ting, og så gi ut resultatet på barn, og så lese fil en gang til, og så tar de voksne, og så tar de eldre til slutt. Men da må vi lese fil 3 ganger, og det er en ganske lite effektiv løsning. Så vi må nok lage et array, ja. Jeg kan ikke tenke meg noen annen måte. Ok, hvordan var vi laget et array? Jo, vi må lage en type. Og her skal vi ha data om antall, vekt og høyde. Ok, så vi lager en private. For nå har jeg glemt hva det er laget. Private type person. Er det sånn? Ah, det gikk bra. Ikke noe rød skrift her. Og så skal vi ha antall, og det er selvfølgelig en integer. Og så skal vi ha sum vekt, og det er en duble. Og så skal vi ha sum høyde, s double. N-type. Yes. Så skal vi egge i vårt. Og nå vet jeg at det er 3 grupper, men det kan han her forskeren legge på 2 grupper til. Så jeg vil ha et program som takler et ubegrenset antall grupper. Derfor må jeg ha et dynamisk array. Private. Vi kan kalle det her. Persondata. S. Person. Type. Jeg tror vi skal putte på et ord type der, og det er litt finere. Sånn. Og så må vi ha, kanskje vi vet at vi trenger det. Prøvent antall grupper. S integral. Yes. Ok, hva gjør vi først nå da? Hva gjør vi først? Ja, vi kan det jeg tror jeg vil gjøre nå, jeg vil lese det datasettet. Da er det her er din string SQL string din standard set s record set. Ok, string SQL, det er greit. Det er select hele dritten from data. Kan ikke ha noen order noe sånt ting. Set standard set lik current db.openrecordset string SQL did standard set do while. Her går automatikk selvfølgelig, for vi har gjort så mange ganger nå at vi kan det her. Ok, jeg leser nå datum en person. Det første vi må finne ut er hvor gammel denne gjøken her. Og hvordan finner vi ut det? Alder er lik
Ja, hvis du tar no minus hva får du da? Da får du sannsynligvis en feil. Men det vi er interessert i er year. Ok, 2014 får vi det. Hvis han var født i 2013, så er han ett år gammel. Og hvis han er født i år, så er han null år. Det får vi godta. Ok, er dette helt rett? Nei. For det, vi tar ikke hensyn til om folk er født i januar, eller februar, eller desember. Men det her er statistikk. Forskeren har kanskje tusenvis, så da, hvis vi regner med hele år, så går det relativt bra. Det vil si at alle som er født i fjor, ser vi, de er ett år gamle. Og det er ikke så veldig feil. Men noen av de som er født i januar i fjor, de er nå 11 måneder gamle. Og de som er født i januar i fjor, de er ett år og 11 måneder. Og de som er født i desember i fjor, de er 11 måneder. Så vi regner litt for drøyt. Det kan jo hende han forskeren sier at det her er greit, men vi kan jo selvfølgelig regne antall dager imellom. Men begynner med denne her nå da. Ja, jeg håper det. Det sjekker vi her. Der. Fødselsdato. Men altså, vi ser at allerede... vent litt, kanskje jeg trykker på feil. Ja, allerede her så får vi jo en diskusjonssak hvordan vi skal regne alder. Det er en annen måte å gjøre det på, selvfølgelig. Og det alder sier er... Har ikke noe som heter date diff. Og her så er det litt viktig å være kjent i programmeringsspråk. Da vet du, altså, det er ikke så viktig på syntaksen på date diff, for den står jo her, og vi kan gå inn og søke på nett. Men det er veldig greit å vite at noe som heter date diff. Intervall. Days. Date 1, date 2. Jeg husker aldri hva som er den første, men... Husker dere det? Skal vi no først og så, men det vi tester etterpå, sant? Ha. Men det er lurt. Da får vi en alder som regnet ut. Vi tar antall dager, og så deler vi mellom nå og fødselsdato og deler på 365. Og så ser vi, hvis vi får et negativt svar, så kan vi snu på de to. Eller vi kan sette en ops foran, så slipper vi å tenke på det. Men det er litt lurvete å skrive ops der, for vi bør jo egentlig vite hva som er først og sist, men det tar vi når vi... Ok, nå er vi nøyaktig. Det eneste ulempen er at alder blir nå et desimaltall. Altså her kan det være 1,5 år og sånne ting. Men fair enough, det er greit. Så nå har vi alderen til den gjøken, men så må vi vite hvilken gruppe tilhører han. Det vet du ingenting om. Ja, men 5 og 10, hvor har vi det? Hvor får du de? De ligger i tabellgrupper, så vi må nok lese inn den. Sånn, for vi må få tak i disse 5 og 10. Vi kunne jo lagt det inn her. Vi skal jo ha ett sånt element for hver gruppe,
Så vi kunne jo egentlig si fra alder s, det var en integer, til alder s integer, og navn, gruppenavn. Ha, det her tror jeg lurt. S string. Og så det første vi må gjøre her, det er å lese inn gruppen. Les inn gruppa. Og det kommer jo. String SQL lik select stjerne from group. Hva heter den der? Gruppa heter. Skal vi, ja, vi kan jo order by fra alder. Ha. Jeg kunne selvfølgelig sagt til alder her, men da får jeg barn først, og så kommer de andre, så det er litt logisk. Yes, og så må vi set, standard set, lik current db.openrecordset, string SQL. Vi skal skrive rett, for en gang skyld. Yes, men vi kanskje vi skal være lure og sette denne her antall grupper, som vi hadde deklarert oppe til 0, og så sier vi at antall grupper er lik antall grupper pluss 1, for vi har jo lest en ny gruppe nå, og så må vi ta read in, preserve, finne array, persondata. Nei, persondata, vet du. Vi kaller det her gruppetype. Hva? Gruppetype. Gruppedata. Så jeg var inne på det, du kalte det antall grupper her. Det er jo ikke personer det her, det er grupper vi snakker om. Yes. Det er lurt å endre navn når du begynner å få bedre forståelse av oppgaven. Gruppedata, en til antall grupper. Yes. Det her med å endre, altså, hvis vi er fryktelig gode, som vi egentlig ikke er, så har vi fullstendig oversikt fra starten av. Det har vi sjelden. Det er to måter å skaffe seg oversikt på. Det ene setter seg ned, diskuterer og analyserer oppgaven. Da er det veldig stor forhold hvis man er mer enn en. Men diskutere problemet, lage noen skisser på tavlen, lage et notat, og så programmere. Det er den måten jeg vanligvis forsøker å programmere på. Men hvis du har veldig komplekse oppgaver, så er det ikke sikkert du klarer å få oversikten på forhånd, og da blir du nødt til å sette i gang og programmere sånn som her, og så kommer du på at nei, vi må endre det da. Vi trenger den typen her, men det er selvfølgelig ikke om personer, det er om grupper vi egentlig snakker om her, så endrer du navn og så fikser du ting underveis. Så vanligvis så gjør du begge deler litt sånn top down, diskutere problemstillingen, hva slags løsningsmetoder har vi her, og litt sånn bottom up, lage kode, fikse litt på koden. Der jeg når jeg programmerer for størst problem, det er at når jeg tror at noe er enkelt. Jeg satt i hele går også fra når jeg foreleste, tenkte jeg, skal gjøre en liten, det var ikke så helt lite, men det var en grei sak. Og tenkte, det her er piece of cake, setter jeg i gang og programmerer, og så får jeg noen problem, og så kommer jeg plutselig på at, hør her, det her er ikke så enkelt som jeg trodde det var. Så da må man sette seg ned og tenke, og så har man selvfølgelig jobbet så mye med at man kjenner problemstillingen, og da jobber jeg litt på en tavle på kontoret mitt, selv om jeg er alene. For det er litt å gå litt til siden og se på det, og så tenker jeg, ja, selvfølgelig, sånn gjør det. Da programmerer jeg, da går det full fart. Men det lønner seg selvfølgelig å planlegge sånne ting på forhånd. Men denne er jo en veldig liten, enkel oppgave, og vi vet at om vi begynner å programmere, så går ikke vi så veldig skjeis. Det hender kanskje at vi har litt forskjellige navn i endret fra person til gruppe her og sånne ting. Her begynte vi å lese fil og kom på at jeg hadde glemt å lese gruppene, og så måtte jeg lese gruppene. Men med så enkelt program så går det fint.
Men hvis det er litt mer komplekse ting, og selvfølgelig er dere ikke så vant, så lønner det seg å planlegge på forhånd. Ok, nå har vi klart oss å øke antall grupper med 1. Vi har laget oss en nytt sånn rekord, og så skal vi sette inn verdiene. Og da skal vi sette inn grupp, ja. Vi kan jo så ta en vid grupp. Data. Antall grupper, den siste altså, og så skal antall settes lik 0, for vi har ikke lest noen folk enda. Sum vekt er selvfølgelig lik 0, sum høyde er lik 0, og så selvfølgelig må jeg huske et punktum her, ellers opererer jeg med helt andre variabler. For det er gruppedata, antall grupper sitt antall, fra alder. Og så her er, hvis vi bare er slik dum, for jeg får ikke lov å skrive sånn. Jeg tror det går i skjeis, men vi kan jo forsøke. For jeg har to vidder her. Jeg vil jo at den skal gå til den, og den til denne, men det her går ikke bra. Men det får vi se når vi kompilerer. Og så var det gruppenavn. Er lik. Jeg husker aldri hva jeg kalte de her, vet du. Det er problemet at det er tusen måter å navngi ting på. Kanskje det er gruppenavn fra alder til alder. Yes. Men da begynner det å se en het gruppenavn, altså. Gruppenavn. En vid. Og da er vi ferdig med den gruppen. Move next. Loop close and vid. Hvis vi debugger det her, så får vi, ja. Qualify must be collection, ja. Hva vi mener med det? Han tror at fra alder hører til den. Men der står det på den gruppedata. For jeg har en vid. Og det siste viden som virker, hvis vi basic, for det er et litt, akkurat her litt dumt. Det klarer ikke å håndtere to vidder samtidig. Jeg mener han burde klare det. For gruppedata, eller fra alder, finnes i standardsett, men ikke gruppedata, altså må det selvfølgelig være standardsett du mener. Og i tillegg har vi sagt utropstegn her, så sier vi mener noen fra fil. Men vi får bare skrive standardsett her. Da klarte han den, og så får vi samme problemet her, så vi må fikse den nå dessverre. Men det er en svakhet i, synes jeg, i Visual Basic, at de burde klart å håndtere flere grupper. Sånn. Men hvorfor er det sånn? Er det fordi det kan at det er like navn? Nei, det, ja, hvis det var like navn, men likevel er det utropstegn på den ene og punktum på den andre, så det er jo forskjellige syntaks her. Men det er vel, altså, de gjør det enkelt. Men nei, altså, vi må bare passe på. Men jeg valgte gruppedata, for jeg måtte skrive gruppedata, antall grupper, så mange ganger, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ganger. Men jeg ber å skrive standardsett 3 ganger. Yes! Ok, her har vi nå fått lagt inn gruppene våre. Og nå har vi fått en alder. Og så skal vi finne ut hvilken gruppe alder tilhører. Men that is piece of case. Cake, for nå går vi da for i lik 1 til antall grupper. Ja. Gruppe ser vi. Mye finere. Må vi definere gruppe her oppe. Din gruppe as integer. Yes. Gå gjennom alle gruppene, og så sier vi hvis alder er større eller lik fra alder, og alder er mindre eller lik til alder, vid, så kalte vi det her gruppedata av gruppe. Nå går vi gjennom alle gruppene altså, og så sier vi if alder
punktum fra alder, for de ligger i gruppen. Den, da har vi jo funnet riktig gruppe, og det er ingenting å si at alder er 10,5 eller noen sånne ting. Det går helt utmerket for oss. Den exit for, hva er det det heter? Ja. End if. Ja. Så når vi kommer her, så har vi det to muligheter nå. Enten fant vi den gruppen, og da er gruppen mellom en og antall grupper. Men hva hvis vi aldri fant den gruppen? Hvis alder var lik, for eksempel nå hadde vi, så var ett år, vi hadde ikke med ettåringen i statistikken vår. Da vil gruppen være antall grupper pluss 1. Så if gruppe mindre eller lik antall grupper, da er vi i det tilfellet at vi fant denne der alderen her og hoppet ut den, da skal vi regne opp statistikk. Og da må vi si vid. Ja, vi kunne jo egentlig gjøre det her da før vi hopper ut, for da er vi allerede inne i. Så da kan vi legge inn data. Det ville vært lurt, i stedet for å måtte gjøre det en gang til her. Slipper vi den der kontrollen. Veldig lurt. Ok, vi har gruppedata her. Vi skal ha antall. Det var lik antall pluss 1. En person til i denne gruppen her. Sum vekt er lik sum vekt pluss vekten til den personen her. Og sum høyde er lik sum høyde pluss, ja, vi må skrive standard her, for det får vi samme problemet som i sted. Og vi må skrive standard sett til vekter. Yes, det var lurt. For det taller vi opp kun hvis vi fant personen. Hvis personen ikke tilhører noen gruppe, så blir han ikke stakkars fyr, kommer ikke med i statistikken. Og da tar vi neste dataelement. Det er, altså, jeg kunne skrive her, det er jo, hva antall er det jeg snakker om? Jo, antall av gruppedata av gruppe. Det der er jo et R-grei, sant? Gruppe har en verdi, 1, 2, 3, 4, 5. Og egentlig så kunne jeg tatt vekk den vidden, og da kunne jeg skrive sånn. Og da hadde alt vært i orden. Så punktum refererer til den vidden. Men vi ser at dette her vil bli litt mer, mindre leselig. Jeg liker vidde av den gode grunn at de forteller oss at vi skal jobbe med den nå. Mellom der og der så jobber vi med den. Ja? Men er det ikke to standardsett her? Nei. Det er et godt spørsmål, men her leser jeg inn grupper, åpner et standardsett her, yes, lukker det der, da er jeg kvittet meg med den. Så nå er standardsett blank igjen. Hvis jeg forsøkte å referere til standardsett her, så vil jeg få en feilmelding. Sånn. Hvis jeg skulle si at jeg skulle si for eksempel at alder er lik standardsett ja, sin fra alder her,
så skal vi gjøre ferdig den. Da får jeg... ja, hvis jeg, han gir ikke meg feilmelding før jeg kjører det her, men jeg, her er, hvis jeg kjører den her nå, så er den her ukjent. Fordi at det lukker standardsettet der. Så poenget er, jeg kunne selvfølgelig definert som dette som gruppesett og dette som datasett, men jeg bruker den først, ferdig med den her, bruker den en gang til her. Så vi gjør ikke to datasett samtidig. For når vi har lest inn gruppene, så ligger all informasjon i gruppeinformasjonen, det ligger i array vårt. Så vi har flyttet det fra filen inn i array-et, glem tabellen. Vi trenger ikke se mer på den. Vi er ferdig med gruppetabellen. Så når vi kommer hit, så er vi også, når vi er ferdig med gruppetabellen, vi skal aldri mer referere til den, for alle data for den ligger i dette array-et her. Så begynner vi på et nytt, setter standardsett på nytt igjen, og nå er det datafil vi leser. Hvis vi debugger det her, så var det greit. Vi kan jo kjøre det i debuggingsmodus. Og du sa nå at det ene leste array, og det andre leste tabellen? Nei, her leser vi... Altså, poenget mitt er at jeg har noen grupper. Og de gruppene forteller meg hvem som er barn, hvem som er voksne. Og han der forskeren kan stadig finne på å lage nye grupper. Så det sier til han, nei, men det er helt greit, du bare går inn i tabell og setter inn barn, voksne, du kan lage så mange grupper du vil, sier jeg. Men pass på at de ikke overlapper den, for da blir det tull i programmet. Men det er også hans problem. Så han kan definere barn, ja, han kan til og med lage overlappende grupper, det går helt fint det også. No problem for oss. Vi takler det. Så han kan gjerne lage folk som er fra 0 til 70 år, eller arbeidstaker eller et eller annet sånt, så overlapper andre grupper. Nei, det kan han ikke gjøre. Det må vi tenke litt på. Det skal vi tenke på etterpå. Han kan ikke gjøre det. Ikke sånn som programmet nå, for vi finner bare en gruppe. Altså, la oss si en gruppe og si, å, det ville vært veldig fint, Kai, hvis jeg kunne gå inn her, og det ville vært helt supert om du kunne lage for meg, at jeg kunne lage gruppen voksne, fra 16 til 17, så kunne jeg lage gruppen ungdom fra 12 til 20, sant? Og så arbeidsføre, hva vi kan, altså nå det, altså de er navnene her, det er de som er jobb fra 18 til 70, sant? AFP-gruppen som er fra 62 til 70, sant? Ok, masse grupper overlappende, og så sier jeg, ja, sier jeg, det her vil jo være kostbart og veldig tungvint å utvikle, men vi skal tillate det, så for et par hundre tusen skal du klare å få til det her, og så går jeg inn her og så tar jeg vekk den, og så har jeg løst problemet. Sende regning. Hva har jeg gjort nå? Jo, kort og godt. Her leser jeg inn gruppene. Så jeg tar alle data som er fra i tabellgrupper, og så sier jeg yes. De der gruppene, de ligger i tabellgrupper, men jeg vil ha de inn i hurtiglaget, for jeg skal bruke de aktivt, og da er det enklere for meg å dytte de inn i et array. Så jeg går her, gjennom det her, lager standardsett, hent alt fra grupper, opprett standardsettet, setter antall grupper lik 0, går gjennom hele gruppefilen, og nå er det blitt flere grupper av leseren i sted, for hver ny rekord der, teller opp antall grupper med 1, tar array-et, og tar read-in på den, for nå går det fra 1 til antall grupper, som er da økt, første gang 1 til 1, så 1 til 2, 1 til 3, og så videre, og så husker jeg preserve, for ellers så nullstiller han array hver gang, greit nok. Og så sier jeg bare, nå har jeg laget en ny element i gruppedata, så er jeg i vårt, som heter antall grupper, så hvis det her var det første, så den 1. Gruppedata 1, setter antall 0, vekt til 0, sum høyde til 0, legger inn fra alder til alder og gruppenavn. Nå har jeg lagt inn alle data som lå i den tabellen, ligger nå er jeg. Ferdig med den rekorden, ta neste rekord, antall grupper økes med 1, nå blir det 2.
går fra 1 til 2, gruppedata element 2, legger inn alle data om den andre gruppen, og så 3 og 4 og 5 og så videre, helt til vi har lest det hele, da lukker vi tabellen, ferdig med den, alle data ligger i R-reiet, så vi trenger ikke lese tabellen lenger. Det er praktisk å ha det i R-reiet, vi kunne unngått et R-reiet, men da måtte vi operert med to datasett samtidig her nede. R-reiet ligger hele tiden, for R-reiet er deklarert her oppe, så det vil eksistere så lenge kjøringen går. Så poenget er, vi har en disk som ligger inne i en kassa her, som sveiver rundt, eller det kan være en fast disk som er på nye maskiner, som er mye kjappere. Den sveiver rundt, og der ligger dataene i tabell. Og når vi skrur strømmen på maskinen, så vil data fortsatt ligge i den tabellen på disken. De dataene som ligger i hurtiglageret her, R-reiet vårt, når strømmen går, så blankes det ut. Når programmet avsluttes, så blankes det ut. Når jeg går ut av den formen her, så blankes det ut. Så de er midlertidige data. Men jeg henter de altså fra disken, fra tabellen, legger de inn i hurtiglageret, for de er mer tilgjengelige der enn når de lå på disken. Ja. Det eneste jeg ikke ser der er at du summerer antall og vekt og høyde i og med at du setter null. Hva gjør jeg? Starter med her. Setter jeg alt til null. Ja. Så når jeg kom ned hit, så har jeg, hvis jeg hadde fem grupper, så har jeg fem grupper, men alle verdiene er like null. Og det skal de være. Jeg har enda ikke lest en person. Her nede leser jeg data om personer. Sant? Clue er select stjerne from data. Leser data om alle personene, en og en person. Hva er alderen på den personen i antall dager fra fødselsdatoen til i dag? Delt på 365 er for alder i år. Så en som, da får du 1,5 år, 2 år, og så videre. Ok, nå har jeg fått alderen. Flott, nå må jeg vite hvilken gruppe han tilhører. Hvor mange grupper har jeg? Jo, jeg har antall grupper. Så nå leter jeg gjennom alle gruppene mine. Sant? Gruppe lik 1. Og så spør jeg, gruppe 1, er alder større eller lik fra alder fra den gruppen der? For eksempel, det var å si det her var, hva kalte jeg, ungdom fra 12 til 18. Er alder mindre enn 18? I så fall, yes, da er vi i den gruppen her. Hvis ikke, så går vi til neste gruppe, og neste gruppe, og neste gruppe. Men la oss si at alder er i den gruppen her. Da sier jeg vel, nå er en person til i denne gruppen. Teller opp antall med en. Vi må legge inn vekten på denne personen. Summere opp. Og vi må summere opp høyden for disse personene. Og så tok jeg vekk den exit. Hva betyr det? Jo, jeg går og leter videre, for samme person kan tilhøre flere grupper. Det var det vi fikset for 100 000 kroner. For nå kan det ligge flere grupper, sant? Så vi treffer, så lenge alder er på personen mellom de to ytterpunktene, så teller vi opp. Og så gjør vi det her for hele datafilen, alle de 10 000 personene forskeren lagt inn. Så vi kommer ned hit, da ligger forhåpentligvis antall personer i antallfeltet, summen av vekt i vektfeltet, summen av høyde i høyde. Nå må vi dividere på antall beregn i gjennomsnitt, men det kan vi gjøre etterpå. Så vi, altså R-reiet brukes fordi at vi ikke ønsker å jobbe med den gruppetabellen mens vi holder på med datatabellen. Det er fullt mulig å løse denne oppgaven her uten å bruke R-reiet. Men da må du lese de to datasettene samtidig. Og det vil gå mye tregere. Vi kan jo se, ja, nå tar vi pause til kvart over, så jeg får min kopp kaffe, og så trykker jeg save tilfelle et eller annet skulle skje, og så starter vi kvart over, så får vi tid til en kopp kaffe.